Ja, da har vi vært gjennom de isene som er aktuelle her. Vi skal også, før vi går på risiko, internkontroll, tester og kontroller, substanshandlinger, litt om kontantsalg også. Ikke så mye det, tror jeg, for det er mest orientering nå etter at likvidområdet falt ut. Da. Men vi bare nevner litt om det likevel. Men vi skal, før vi starter på det, skal vi se litt på en sånn refleksjon, som vi kaller det. Og det, den har vi jo gjennomgått egentlig flere ganger, da, sant? I forhold til T-konto-bruken her, nå glemte jeg selvsagt å ta med svamp, men vi har en utmerket ordning her. Sant? Og der har dere jo hovedposteringer. Og poenget her, det er jo sånn som vi har sagt, altså sånn som vårt system med direkte og indirekte kontroller fungerer, så er jo det følgende. KF, hovedtransaksjon, er jo som vist der. Kredit 100, debit 100. Og da er jo dette med direkte og indirekte kontroller sånn, sant? At vi kontrollerer debitposten, kundefordring, for eksistens. Det innebærer at vi samtidig indirekte får kontrollert motposten, salg, for gyldighet. Det er ikke alltid tilfelle, men normalt vil det være tilfelle. Det vil si også at en kunde som betaler, han bekrefter jo egentlig gyldigheten av salget. Kanskje. Jeg skal ta et eksempel på det. Tilsvarende. Kreditposten, salg, kontrolleres primært for fullstendighet. Gjennom en fullstendighetstest får vi også kontrollert motposten kundefordringer for fullstendighet. Det vil si at da vet vi at alle de kundefordringene som skulle vært med, er kommet med. Hvis alle salgene som skulle vært med, er kommet med, vel så vil alle kundefordringene som skulle vært med i kundefordringsmassen, vært kommet med. Sånn fungerer dette. Og da har vi da egentlig kontrollert to viktige påstander, nemlig fullstendighet og gyldig eksistens på området. Hva andre ting bør vi også sjekke knyttet til salg? Periodisering, helt korrekt. Periodisering, tar vi på periodisering. Og tar vi på verdsettelse for balanseposten, korrekt verdsettelse, så har vi grunnen tatt det meste. Ja, har vi nøyaktig klassifisering her, også rettigheter. Nå vil det jo vanligvis være sånn da, at hvis du har utformet kreditnotene din, eller fakturaen din på en korrekt måte, og har nødvendig dokumentasjon i form av levering og kanskje kundesignatur, så har du ikke bare, at kundefordringen eksisterer, men også at, at den eksisterer korrekt, reelt, eller formelt, nemlig i form av at du har en rettighet på den. Ja, skal vi ta et lite eksempel fra... Ja, spørsmålet, hva kan skje etterpå når det er fakturert en kunde? Hva kan skje etterpå? Ja, hva håper du skjer? Ja, det du håper skjer er jo at den kundefordringen blir gjort om til et bankinnskudd, sant? Det er jo det de fleste av oss håper på. Og slik går det jo vanligvis. Men så kan det jo være at de ikke betaler, enten fordi de går konkurs, da blir det tap på krav, eller kan det være fordi at de ikke vil betale det, og kanskje skal ha en rabatt, eller kanskje de vil annullere salget. Jeg skal komme litt tilbake til tilfellet der at kunden betaler, ikke nødvendigvis er bekreftelse på at fakturaen var gyldig. Men vanligvis så kan du forutsette det, en kunde som betaler for en gyldig, bekrefter gyldigheten. Han bekrefter både gyldigheten og bekrefter også verdsettelsen av kundefordringen. Eksistensen av kundefordringen, men bekrefter også, og dermed gyldigheten av salget, men bekrefter egentlig også verdien. Altså hvis han betaler 100 000, så bekrefter han at den kundefordringen er verdt 100 000, ikke 90. For han har betalt 100. Så da bekrefter han også verdsettelse gjennom betaling. Men det skal vi komme litt tilbake til om en liten stund. Jeg skal ta et litt eksempel på
som vi var borte i selv. Sjekke verdsettelsen gjennom periodiseringen. Gjennom betaling. Ja. Men en riktig periodisering av betaling før etter da, så sjekker vi ikke. Nei. Nei, nei, altså hvis det står en kundefordring på 100 000 i balansen per nyttår, så skal du bekrefte at den både eksisterer og verdsetter, og er korrekt verdsatt. Hvis kunden da i januar betaler 100 000 for den fordringen, så bekrefter han at den eksisterte, og at den var korrekt verdsatt, for den kranglet ikke på den, den betalte 100 000. Så en innbetaling bekrefter den verdsettelsen vi har gjort, fordi at den faktisk betaler det pålydende beløpet. Er med på... Sant? Så gjennom en betaling så bekrefter du også verdsettelse. Hvis du er uenig i en faktura, så betaler du ikke 100 000. Da vil du krangle å få ned på 90. Men hvis du betaler 100, så var jo det beløpet som utgående faktura, beløpet, korrekt til 100 000. Ja, vi kommer tilbake til det. Men, det er mye vi kan. Men du kan godt nevne det nå også. I små bedrifter, altså når de skulle revidere sånne revisjonsselskap og sånne ting, så sto de med kundefordrings på 500 000. I stedet for å sende ut kundefordrings, altså ekstern bekreftelse, kundefordringer til dem, så tok jeg heller og gikk gjennom betalingene utover januar-februar og sjekket hva som var innbetalt. Vanligvis hadde de 14 dager skritt, og da burde jo egentlig de kundefordringene som var sendt ut da, 31.12, være betalt innen januar i hvert fall. Og da i stedet for å sende ut kundefordringer, så bare gikk jeg gjennom og sjekket at alt var betalt inn. Og hvis alt var betalt inn, ut på nyåret, så bekreftet jo det både eksistens og verdsettelse av kundefordringer. Og så lurte jeg på, ja, men hvorfor har ikke han betalt? Det stod igjen noen få da, som ikke var betalt. Og da måtte du kartlegge hvorfor var ikke betalt. Var det på grunn av dårlig råd, litt dårlig likviditet, men skal betale? Eller var det fordi at de kanskje kranglet på honoraret? Så men vi kommer litt tilbake til det der, men ofte så... Men det er klart, hvis du reviderer Statoil eller store selskap, så kan du ikke drive og sjekke at alt er innbetalt. Da må du foreta kundeforespørsler, og ber noen utvalgte kunder bekrefte at dette er korrekt. Vi skal se et annet tilfelle fra praksis. Dere husker jo det her KPMG og Comrade i Tyskland, sant? Som hadde en stor kunde, nemlig en fiktiv kunde i Kina. Og som avsluttet at hele salget var bare luft. Enig? Vi skal vise dere et eksempel fra praksis som vi selv var borte i. Det var, vi kaller selskapet kjemikalieformidling. Og det de gjorde, det var at de formidlet salg av en del kjemikalier fra store leverandører, Shell og Esso og sånn, til en etablert kundekrets i Norge. Altså de bare formidlet salget, og så fikk de for disse kundene, var selskapets salgsprovisjon 25% av leverandørens omsetning. Så hvis Statoil gjorde et salg på, eller Esso eller Shell, gjorde et salg på 1 million, så skulle det selskapet være 250 000. Ganske bra margin egentlig, ja. Men sånn var det. Statoil fakturerte selv kundene, mens kjemikalieproduksjonen fakturerte leverandørene for den provisjonen. Og så, regnskapet framlagt for revisjonen viste et resultat på 1,1 million, og det var ingen som skjønte noe av. Det er alt for godt resultat. Langt over hva som var forventet, og selskapet leder antok at noe må være feil med regnskapet. Regnskapet ble ført av et eksternt regnskapsbyrå. Så vi litt på saldolista. Kundefordringene. Kundefordringene var på 1,8 million. Egentlig så hadde de forventet at de skulle bare være på en cirka en halv million. Her var noe var merkelig da. Det var merkelig rart. Og så vi på aldersfordelingen. Og så var det sånn at det var en del som ikke var forfalt, og det var greit nok, så var det siste omsetningen. Men så var det nesten ingenting på 0 og 30 dager, men så var det en del som var eldre enn 60 dager, eldre enn 2 måneder, lå det en stor sekkepost på 1,3 millioner. Og så gikk jeg til dagleder, så spurte jeg, hva er dette her for noe? Hvilke kunder er det her? Jo, det her er provisjonskunder. Ja, men skylder dem det så mye? Nei, de skal ikke skylde så mye, de skal jo bare skylde det her. Altså sammen med andre kunder. Her må være noe gale. Og så gikk vi inn. Hva tror dere hadde skjedd? Jo, regnskapsfører hadde fakturert både salget og provisjonen.
Så du kan si at hvis det var et salg på 1 million, så skulle de ha 250 i provisjon. Men da har regnskapsfører fakturert både 1 million og 250 000. Men Esso da, som mottok den fakturaen, betalte jo ikke 1 million, for det var jo det de selv hadde fakturert til sin kunde. Så de betalte jo bare provisjon på 250. Men det her ble jo bokført som salg, også det selve grunnbeløpet, men det ble jo aldri betalt. Det så du jo ganske fort da, det her er jo helt feil. Du så at omsetningen var for høy, og du så at på kundefordringen at det var alt for høyt. Nå har forslag til korreksjon her. Det første gang en daglig har vært glad for en negativ korreksjon, for da kom jo resultatet ned på det det skulle være. Selv om det ble faktisk da negativt. For, ja. Forslag til korreksjon. Hæ? Ja, hva blir posteringen? Med 1,3. Og salget med 1,3. Og da ble plutselig resultatet snudd fra 1,1 i overskudd til 200 000 i underskudd. Og det var faktisk som forventet, for den var i etableringsfasen da. Men det tok en halvtime å skjønne å finne ut av det her. Men da har det gått om dagen og lurt på hva verden her var for noe å regne seg før i valget. Det her handler om to ting. Det handler litt om analytisk revisjon. Sant? Og regnskapsanalyse, og se. Og derfor vil jeg si at er det her på et rimelig nivå, og da burde de reagert når det stod kundefordringen på 1,8, og du regner med 1,3. Eller 0,5, mener jeg. Ok. Vi har tidligere sagt at internkontroll, altså sant, revisor skal kontrollere selskapets formuesforvaltning. Og da har jeg sagt til dere en viktig del av formuesforvaltningen. Det er det at når det går en vare eller tjeneste ut av selskapet, så skal det komme penger inn. Da må det ha et system som gjør at det kommer penger inn. Det er en del av formuesforvaltningen, at du har et godt system på det. Sånn? Og det går jo på ordre, det går på levering, og det går på fakturering, sant? At du har tett der, at du har tette skott. Burde jeg også ha tilføyd en annen ting her? Burde det skje noe annet mellom ordre og levering? Før du selger til en kunde? Kanskje gå inn på purehelp.no, sjekke soliditeten. Er dette en kunde jeg ønsker å selge til? Og kanskje også google litt, altså bør jo... Du kan også for eksempel ha abonnement på sånn kredittopplysning som gjør at du får opp om det er betalingsanmerkninger på en kunde. Så kan du google litt på daglig. Ja, altså i dag er jo all verdens etterretning du kan gjøre. Men det bør også her nå ligge en kredittvurdering, sant, i det leddet der før du leverer. Men det er innmari viktig å ha gode rutiner her. Og du kan si det er også viktig for det at dette, når det gjelder salg, sant, dette er en kredittpost. Og fullstendig til salgsinntekter er det som er i fokus her. Gulden omtaler dette i kapittel 26.3.1, særtrekk for salgsområdet av betydning for revisjonen. Og der skriver han at kombinasjon av god internkontroll, både på overordnet nivå og på transaksjonsnivå, og store transaksjonsvolum, gjør at det ofte er hensiktsmessig å gjennomføre test av kontroller når det gjelder denne påstanden, altså fullstendig til salgsinntekter. Det holder ikke bare å ta og sjekke det med substanshandlinger. Du må inn og se på systemet deres. Du må se har de et godt system som sikrer korrekt fakturering. Jeg nevnte til dere sikkert en gang tidligere her, da jeg reviderte en fiskebåt, så fikk jeg en liten sånn kick fra han internkontrolløren min, da, om at jeg ikke hadde sjekket til sikkert nok fullstendighet av salgsinntektene. Nå har det seg sånn at alle leveranser i Norge må leveres til sånn fiskesalgslag, da. Og der får man en årsoppgave fra fiskesalgslaget på alt som er levert. Og da var det jo lett gjort for meg å se at det som var de hadde tatt imot, var også det som var bokført som salgsinntekt i selskapet. Sånn? Det som kjøpsoppgaver fra fiskesalgslaget stemte overens med det som var bokført som salg i selskapet.
Slik at det var i hvert fall fullstendighet, men det er klart at nå, altså, og jeg anser liksom sannsynlighet for at de skulle levert noe til andre plasser, var liten. De ikke reste til Danmark eller Island eller noe sånt, så lekkasjen der anså som liten, da, men de kommenterte ikke, men det går på sånne ting at du er sikker på at alle salgsinntektene har kommet med. Og da må du gjennom internkontrollsystemet, hvilke rutiner har de på dette, de må gå hjem med rutinene deres, med hensyn til din revisjon, men også med hensyn til å oppfylle formuesforvaltningskravet, at du skal gå gjennom formuesforvaltningen. Og da er det ofte sånn, du må innom test og kontroller. For det, så, det gjelder særlig fullstendighet av salgsinntektene, der det kan være vanskelig å finne egnet saldorettede substanskontroller. Et unntak er jo bruttofortjeneste, og for eksempel den rimelighetskontrollen vi tog på konsulentinntekten i begynnelsen av første time. Men ellers så bruker vi gå gjennom internkontrollsystemet. Her står det i kapitlet likevel nevnt få internkontroller som dekker fullstendighet. I tillegg kan jeg nevne gjennomgå og teste interne rutiner som skal sikre at alle utleverte varer blir fakturert. Altså ha det som overskrift når du skal gå ut og snakke med dem. Er dere sikre på at alt dere leverer blir fakturert? Er det tette skott her? Er det ingen lekkasjer underveis? Og da er å bruke en nummerserie en måte å gjøre det på, hvor du har samme nummer både på ordrepakkeseddel og utgående faktura. Etterkontrollere foretakets kontroll med at alle leveringer blir fakturert og at alle fakturer blir bokført. For et tilfeldig utvalg utleverte varer, kontroller at det er dokumentert kontroll med at det er fakturert og at fakturene er bokført. Du skal ikke bare kartlegge internkontrollen, men også bekrefte at den har fungert. Kontroller at det foretas periodisk oppfølging av rapport over leverte ikke-fakturerte ordre og over eldre ikke-leverte ordre. De fleste IT-regnskapssystem har mulighet for å ta ut slike rapporter, ofte uten at regnskapsansvarlig er klar over det. Kontroller ved stikkprøver at grunnlag for kreditnota er gyldig dokumentasjon og attestert av bemyndiget person. Altså kreditnota, det er ofte bare en relativt høyt betrodd person som har lov til å utstede kreditnota, eller gi grunnlag for å utstede kreditnota. Hvis det ikke, så kan du for eksempel selge en vare til det på 100 000, og så etterpå så tar du tapsfølgen, tar på krav på 100 000. Så har du fått den varen, og så tar du med på middag eller julebord eller noe sånt som betaling. Jeg skulle vel ha hatt litt mer da, hvis det var 100 000 jeg snakket om, men... Men sant, altså, derfor er det viktig at den som... å ha kontroll også på utstedelse av kreditnota. Substanskontroller. Jeg står det jo her oppe at det egentlig begrenser, altså... begrenser hvor mye saldo dette substanshandlinger, eller kontroller man kan gjøre. Her skulle det stått handling igjen da, substanshandling. Når det gjelder analytisk kontroller, kjenner vi før bruttofortjeneste. Dersom selskapets ledelse for eksempel selv foretar en detaljert analyse, så kan revisor bygge på denne. Revisor må i tilfelle foreta kontroller for å sikre at tallmaterialet som benyttes i analysene er i samsvar med regnskapet. Altså det, helst så skal jo på en måte selskapet gjøre det, og du kontrollere. For det tar jo litt tid å utarbeide sånne analyser. Så skriver jeg, ved å være litt kreativ kan revisor finne fram til andre analytiske kontroller som kan være med på å kontrollere fullstendigheten, eller i minste kontrollere at inntekten er på et rimelig nivå. Første eksempel har vi nevnt før, konsulentinntekter, revisjonsselskap. I et eiendomsselskap, så går jeg ikke inn på, i et eiendomsselskap, så kan du også for eksempel bare ha en oversikt over antall enheter, gange med husleie per enhet og gange med 12, så skal det jo være årsinntekter. Og er det ikke mindre, vel, så er det mindre, så er det at det er noen hybler som har stått kanskje ledig, eller noen utleieenheter som har vært ledige en par måneder. Eller det kan også være at det er svart, for eksempel. At en del av omsetningen er forsvunnet. Men i hvert fall en enkel måte å beregne hva husleieinntekten skal være. I luftfart så er det sånn at myndighetene krever passasjerstatistikker og også rapportering av salg. Og der er det mulig for et flyselskap å kontrollere fullstendig salgsinntekter ved å kontrollere at alle reiser i salgsstatistikkene er kommet med i bokførte salgsinntekter. Altså du har så mye, en del bransjer så har du så mye offentlig rapportering, og da kan du bruke en offentlig rapportering og i hvert fall sjekke at den samsvarer med det som er bokført. På samme måte som vi gjorde for moms når det gjaldt kostnader sist gang.
Og ofte så er det sånn at for eksempel i luftfarten så tør ikke flyselskapet å klusse med feil innrapportering altså. Den rapporteringen til ofte myndigheter, det er liten risiko for at den er ikke korrekt. Og da kan du også bruke den som grunnlag for å kontrollere at det her også stemmer med det som er salgsinntekter i regnskapet. Et annet tilfelle som også brukte å tatt med, det er revidert en brønnbåt, som vi har nevnt dere. Og det du kan gjøre da, det at du kan ta loggboka og sjekke at alle turene i loggboka er korrekt, blir fakturert. Jaha, så var den der, ja, men det blir fakturert da. Ja, så var det. Altså, de har en loggbok, og den loggboka, den er korrekt. På grunn av forsikrings... i forbindelse med forsikring. De ønsker selv at den skal være korrekt, i tilfelle skal oppstå noe sånn forsikringsgreier. Det være seg i forhold til last og leverandør, altså kunder, eller det kan være i forhold til at båten havererer, eller noe sånt. Så det gjelder veldig kreativt. Altså, noen tilfeller så har du mulighet til å være kreativ, i andre tilfeller har du ikke det. Men dette er det viktigste, bare presisere kredit, fullstendighet av salgsinntektene. Risiko på området, ja, det har vært borte litt av dette før. Vi var borte i forbindelse med fjordata, hvor han fakturerte, sant? Feilpauserte. Det kan også være at du kan i prinsippet tenke at du kjører en fiktiv faktura, bare for å blåse opp, så kjører de faktura på en ukjent kunde i desember, 500 000 med moms. Og så kjører de en kreditnota i januar, eller kanskje februar, etter at det viser verden, så bare tilbakefører hele greia gjennom en kreditnota. Må betale momsen da, så får du tilbake momsen i neste periode. Men det er kanskje verdt det i forhold til å pynte på resultatet. Kan du gjøre det, men kjører en fiktiv en, og så lager vi en kreditnota på nyåret. Og da, derfor bør du gå gjennom kreditnota utstedt året etterpå, for å se om de vedrører fjoråret. Fikk dere en idé nå? Neida, men vi bare provoserer jo litt her da, vet du. Periodisere januarsalg til desember var det Finn Fjordsen gjorde. Kun feilperiodisering av salgsinntektene medfører at det blir 100 feil hvis du... Det gir større effekt enn også å feilpausere varekostnaden. Det gir jo kun bruttofortjeneste feil da. Og så kan det hende at du... Her har du årsslutt. Desember, januar. Hvis du da, egentlig så har du en inntekt og en bruttofortjeneste her. Inntekt, varekostnad, en bruttofortjeneste på 40. Hvis du kjører den fram og lar varekostnaden ligge igjen her, så får du jo en feilpausering med 100. Men kjører du hele transaksjonen over hit, så får du jo kun en resultatforbedring på 40. Så det er spørsmålet hvordan du trikser da. Rent logisk er jo kanskje en sånn triksing av hele transaksjonen vanskeligere å oppdage enn en triksing kun av salgsinntekter. For hvis du trikser med salgsinntekter, så vil jo bruttofortjenesten gå opp. For da har du et salg uten varekost. Og det vil jo kanskje gi seg utslag i bruttofortjenesten. Volumsøkning, ja. Øker salget uten å tenke på kreditverdighet. Mange selgere som opererer sånn. Det har jo gjort at, at for eksempel at en del selgere ikke får provisjon av salget før salget er betalt. Det er jo en måte å takle det der på. Skjønnsmessige vurderinger, mangler en nedskriving, avsetning med tap på kundefordringer, og så en måte å trikse på. La være å nedskrive. Det var hvis du ønsker godt resultat. Hvis du ønsker dårlig resultat, så blir det med motsatt vei. Holde salgsinntekter utenfor. La være å fakturere. Det er noe dumt gjort da. Men kanskje ikke dumt hvis du kan få det i cash ved siden av. Jeg hørte en kar en gang, som, apropos det, og, altså, svart omsetning da. Så var det en gang mange år siden, fortalte at han fyren her skulle nok kjøpe det her svart da. Eller, altså, de skulle nok kjøpe svart da. Jeg skal ikke si hvem det var, det er mange år siden. Men i alle fall så, når jeg skulle komme inn på bakrommet her og skulle til å betale da, så fikk jeg en rabatt da på grunn av at det var svart, men så sier han her nå, karen da, men momsen, den slipper ikke unna. Du må ikke sitere med det.
Så det er da la på momsen, så var god rabatt, så la på momsen likevel da. Ja. Ta for lave priser, gi for mye rabatter, avskriv kundefordringer i stedet for å kreve inn. Utstev fiktiv kreditnota, tilbakeføre neste periode eller utbetale til seg selv. Altså det blir jo på motsatt måte. Periodisering tilsvarende. Og skjønnsmessig vurdering, at du får en overdreven nedskriving av tap- og kundefordringer. Det er klart det kan også være ubevisste feil, bevisste feil, feilregistrering, dobbeltføring, feilperiodisering, ikke våken i forhold til avsetning for tap, vurderingsposter. Altså man... ja, det er klart at man må jo tenke på hva som skjer... hva som skjer i omgivelsene. Det som er litt spesielt nå i år, det er at det er en voldsom valuta svekkelse av krona i valutakursmarkedet på slutten av året. Det gjør nok at ja, hva medfører det da? Det gjør nok at en del får for eksempel urealiserte tap da, på kundefordringer. Nei, gevinster på kundefordringer og tap på leverandørgjeld i utenlandsvaluta. Så det kan være en del urealiserte gevinster i regnskapet nå ved årsslutt. Det kan jo også medføre kanskje at du har hatt, altså hvis du for eksempel har kjøpt inn en del dyre varer på slutten av året, så kan det jo hende at varene begynner å bli for dyre i forhold til at du kanskje får solgt dem til den prisen som du kanskje ønsker. Så kan det jo medføre kanskje økt risiko for nedskriving av varelagret for eksempel. Man tenker på også sånne parameter altså det som skjer rundt i samfunnet. I 2008, da vi hadde en sånn liten finanskrise, så gikk jo revisorforeningen ut og sendte et skriv til alle sine medlemmer og sa at i år må det være spesielt på jakt etter at en del aksjer må nedskrives. At det har vært en fall i aksjemarkedet, og være spesielt våken når dere skal vurdere vurdering av aksjer. Ja, det kan også være bevisste feil. Som vi nevnte, salg til kompis, senere avskrivning av fordring eller utstedelse av kreditnota. Salg på gunstige vilkår til returprovisjon. Det er mange typer underslag som er begått på den måten. Mannesmann, Statoil-saken for noen år tilbake. Der var det jo en konsulent som... eller en ansatt i Statoil, sant, som kjøpte penger fra... kjøpte tjenester, altså mannesmann da, Statoil, kjøpte tjenester fra Statoil til en overpris. De skulle da kanskje vært priset til 100, så ble de solgt til 130. Sant? Men så får han da sitt ansatte, og får fra mannesmann, la oss si 20, slik at mannesmann bare tjener 10, og så tjener, eller 15 da, som deler på provisjonen. Overprising her, og så får han halvparten fra mannesmann. Men det ble jo avdekket da. Overprising får en returprovisjon. Vet du, når mange sånne underslagere blir avslørt, når de er på ferie. Jeg var en gang som måtte ta en måte en begravelse, eller hva var. Og han, når han var borte, så kom det en e-post eller et brev, eller noe sånt, et fax, tror jeg, lenge siden. Om hvor skal du ha den pengene du vanligvis bruker å få fra oss, på hvilken konto skal du ha den på. Når han kom igjen etter den dagen, så var han oppsagt. Folk glemmer på en måte at de må pleie alt det der mens de er på ferie. Da. Så det. Sånn er det. Ja? Ja. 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 Ja, jeg har vært borte der selv en gang, men det var mange år siden da. Ja, vi kan ta litt, skal vi se, bare tenke på om vi har kommet langt nok nå til å få til oppgaven dere, så det tror vi at vi er. Ja, ta sjanse på det. Det er, ja, altså, nei, hvordan det har skjedd, det kan du si. Det som vedkommende gjorde, det jeg var borte, det var altså at vedkommende hadde bank... Altså, det jeg har sagt til dere, eller si, i hvert fall nå, jeg har sagt det før, tror jeg, når det gjelder arbeidsdeling,
så bør du på en måte prøve å skille oppbevaring, altså på en måte kontroll over for eksempel varelagret, eller banken, og kontroll over banken, det har den som har rett og slett tilgang til nettbanken. Og registrering av det samme, og det er jo regnskapsfører som har registreret. Så primært sett så bør registrering og oppbevaring være adskilt. Ofte er det sånn at regnskapsfører, for eksempel på en fiskebåt, eller la oss si en fiskebåt da, som er ute på sjøen hele tiden, sant? Og så gir de, for at ting skal fungere, så gir de regnskapsfører bankfullmakt. Og da har han kontroll på begge to. Det som skjedde i det tilfellet der da, det var også da en eier som ikke hadde sånn innmari kontroll. Og på det tidspunktet der, det han gjorde da, var at han gikk ut og tok ut kontanter, cash. Og det er jo mye mindre av i dag enn den gangen. Da var det litt mer cash da. Og så gikk han og tok ut sånn, og så sa han at, og du vet, når du går til banken da, og tar ut cash, så får du en uttaksmelding, sant? Nå får du en sånn, nå signerer du bare på et brett, og så får du en, men du får jo en kvittering på det. Og da står det jo på den hvem som har tatt ut pengene. Det som ble sagt der da, at den slo sammen alle dem som ikke var dokumentert, og så førte den mot eier, for han var en rotekopp. Men det er klart, altså, det her kan du ikke godta. Hva gjør du da? Jo, du kontakter banken, og så banken har også en kopi av dette her, og så ser du at her står det signatur til regnskapsfører på alle de uttakene. Og da skulle dette vært ført mot regnskapsfører, sant? I stedet for mot eier. Så det var en måte å gjøre det på. Men kan si, på det tidspunktet der, så var egentlig det å ta ut kontanter for å betale ting var vanligere enn i dag. Da. I tilfellet der, problemet til regnskapsføreren i dag, da, det er at kontoutdragene i dag er innmari spesifikke. De er innmari detaljerte, og du ser hvem det er betalt til. Så da, men det er klart at det han kunne gjort da, var jo for eksempel å opprette på en eller annen måte en konto som hadde et ikke mistenkelig navn, da, for eksempel som kunne vært en leverandør i selskapet, som gjaldt da. Men det er klart, fortsatt så må han da føre imot en konto. Sånn? Ja. Og det i si da, hvis du er lur da, hvis regnskapsfører er lur da, så tar han det blant varekostnadene, som er på 10 millioner. Om det der er noen 10 000 belastninger, så finner ikke revisor å plukke ut dem. Men hvis du tar det på en sånn her noe annen konto, mer en mindre konto, så vil jo kanskje 10 000 være et stort beløp og lettere å avdekke. Men hvis du fører det her, så vil du jo kanskje gå inn i sluket. Eller du fører mot eier som ikke har kontroll og som godtar at ja, men det stemmer jo, det skylder jo sikkert så mye. Så det er en måte jeg ser for meg, men du har et problem med at du må ha en DB til å belaste. Ja, men det er også en ting som er klar over. Mange bekker små i stor å. Det var også for noen år tilbake en på Coop Sunnmøre, i Spelkavi, i hvert fall Coop, ja. Der også, og hun var presset av broren eller mannen da, ja, noe sånt, det var en ja, tragisk tilfelle. Men der også var det mange bekker små, altså det var, sant, gjør det litt etter litt, og så var det da er det vanskelig å oppdage, for å si det sånn. Når vi først er inne på dette her da, så kan jeg også nevne en sak knyttet til salg. Ja, det er jo egentlig faktisk en sak som har vært ganske offentlig. Den ble inngått forlik da, så det ble ikke rettsak av det. Det ble inngått forlik like før det skulle opp til rettsak. Men det som skjedde, det var en ansatt i en offentlig etat. Jeg tror ikke jeg skal nevne navnet. Han opprettet sitt eget selskap, altså leverandøren AS, kan du kalle det. Med. Så satt han som ansatt oppi her nå i offentlig AS. Det var et offentlig selskap da. Og så sendte han falske fakturer. Jeg trenger ikke å ta det. Jo, kan ta. Ja, det er det der. Jo, kan du gjøre det. Men altså, han sendte falske fakturer inn til selskapet her, som han satt selv og godkjente. Er du med på den? Og fikk jo da en omsetning her. Og da kommer vi på dette. I dette tilfellet så var ikke betalingen en bekreftelse på at fakturaen var gyldig. Er du ikke med? For det var en falsk faktura. Det var på ting han ikke hadde gjort. Så her nå var det en bekreftelse på at men han satt her nå og hadde kontroll, godkjente og betalte. Og da var betalingen ikke bekreftet. Det var jo fortsatt en falsk faktura. Rettssaken gikk jo mot revisor i leverandøren AS,
offentlig AS mente at han som revisor her burde ha avdekket at dette var falske faktura. Er du ikke med? Nei, sier revisoren. Altså en måte han kan si, forsvare seg på, det er å si nei, jeg sjekker gyldighet av salg, sånn revisjonsmetodikken min er lagt opp, så sjekker det gjennom innbetaling. Min metodikk går ut på at hvis det er betalt, så er det også et gyldig salg. Er du enig? Det kunne han skjule seg bak. Og det har han et poeng i. For sånn er metodikken, det er jo det jeg har lært dere. Men det spørsmålet du kan stille, det er om han burde han ha avdekket likevel. For eksempel, vi har for langt avtale. Man vil se på avtalen på disse fakturaene. Er det den avtalen som er inngått mellom selskapet og det offentlige organet, for å si det sånn. Og da vil man jo si at ja, her sitter jo jammen han på begge sider. Hvis det var en sånn avtale, da. Det var sannsynligvis ikke en avtale i det hele tatt. Og da vil jo revisor burde ha reagert, for man vet at offentlig innmari stenger på avtaler. KPMG skal være gjestforleser den femte, to timer. Da må gi han avtale på han før han får pengene. Og sånn skal det være. Bevares. Sånn var det ikke der. En annen ting er jo spørsmål analytisk. Burde revisor tenkt seg om, liksom, hvem er som jobber i dette selskapet her? Har egentlig selskapet en kapasitet når han jobber? Og så burde også vite hvor han karen jobber hen da. Og så leverer så mye dit. Når han jobber der, har han da kapasitet til å drive og gjøre tjenester og fakturere dem? Så det er klart at han burde ha tenkt over en del tilfeller her, som kanskje avdekket at det her var ugyldige salgsutgående faktura, selv om de ble betalt. Ja, tjenester, ikke leveranser. Tror de. Hæ? Nei. Ja, det er bra det er ikke mikrofon på det. Nei, det er jo ikke noe. Alt det her kan dere lese om. Det står... Ja. Mm. Men hvis det var veldig små fakturer i forhold til hva de er vant til å betale, ja. Nei, men jeg er ikke sikker på innholdet i selskapet, om Kystverket var en stor leverandør, og altså hvor stort forholdet er her da. Men det kom i hvert fall til forlik like før rettssaken skulle opp. Ja. Ja, nei, jeg har alltid sagt noe vært offentlig. Jeg kan gå inn og lese om det, det ligger åpent fortsatt. Ok. Faktorer som påvirker risikoen på regnskapsnivå. Ledelse, kontrollmiljø, press på ledelsen, situasjonen i bransjen. Altså, må tenke over hva er rammebetingelsene for ledelsen. Hvordan er bransjen? Er det press og marginer som gjør at du må regne med dårlige resultater i år? Du må følge med oss på sånne ting. Regnskapsnivå, erfaring fra tidligere år. Er det orden, er ting på stell? Hvordan er det når det gjelder skjønnsmessige verdsettelser? Og så må det også være på jakt etter uvanlige transaksjoner. Er det ting... utenom den vanlige tralten. Ja, vi skal også, når vi har sett litt på risiko og sånne ting, vi skal også se litt på internkontroll, viktig punkt i internkontrollrutina. Og der bruker jeg, her har jeg fotografert det som er i læreboka til Gulden, og tatt inn det her. Og så, ja, vi skal se litt på gode rutiner knyttet til det. Det skal vi se litt på. Og også på test av kontroller. Og da er det jo også her signaturpunkt som er viktig, men også sånne overordnet, for eksempel kontroller, a la bruttofortjeneste og sånt. Ja, men jeg tror det passer bra der å se på oppgavene. Og da tenkte jeg at dere i den midttimen nå skulle se på oppgave 1 og 2. En opplisting av en rekke revisjonshandlinger. Dere skal først da, gå gjennom denne revisjonshandlingen og redegjøre for hvilke påstander hver enkelt de dekker. Og så skal dere til slutt vurdere om revisjonshandlingen totalt sett er tilstrekkelig til å verifisere, eller er det noe som mangler.
Og da må dere tenke den oppskriften på fem punkt, og den regnskapspåstandene. Sant? Altså, en går ut på å behandle og hvilke påstander, hver enkelt tar. Så må dere se, er dette nok, eller er det ting som er falt igjennom her, som ikke er dekt tilstrekkelig? Og da kan dere bruke oppskriften og påstandene i fem punkts oppskriften, og vurdere om har jeg gjort nok på dette, til å dekke alle påstandene. Så tenkte jeg også, skjønt med det, å ta oppgave 2. Anslå 10, 1,5 time. Nei, 1 time og 15 minutter. Ja, men det var akkurat det dere har, ikke? Da får dere noen smuler innimellom. Ja, altså du ble bedt om å planlegge revisjonen av 2010, står det her. Det er tidligere eksamensoppgave. Også hvorfor det er viktig å kontrollere periodisering. Skriv utsatt revisjonsplan for periodiseringskontroller, og da er spørsmål om å formulere seg korrekt. Og så står det her nå på slutten da, at du utfører en periodiseringskontroll for en salgstransaksjon, og så kontrollerer du følgende, og hvilke ytterligere undersøkelser av vedrørende denne transaksjonen vil du foreta, og hvorfor. Altså du får en informasjon her, og da må du på en måte tenke på, må prøve å gå inn i leveringsvilkårene, forsikringsvilkårene. Den siste oppgaven der er jo nesten kanskje en sånn årsregnskapsoppgave, like mye som revisjonsoppgave. Men da har dere å gjøre på, tenker jeg. Så da møtes jeg en 11:45. Og for dem som er interessert, så er innleveringsoppgaven nummer 1 allerede lagt ut i fronten. Og det er også den oppgave 5 til hva lager løsning på den, lagt ut.